Hei, min kjære, fine, vakre venn. For et par dager siden så avslutta jeg den aller største oppkjøringa til sommerdykkerkurset som jeg noen gang har hatt. Og det er så utrolig inspirerende å vite at jeg nå har med meg over 100 personer som skal lære seg å finne transformasjon og lykke og kjærlighet for seg selv i de 8 ukene som kommer. Jeg liker å komme hit i flyhavna, fordi for meg så er fly og det her å sveve noe som jeg liker å assosiere med personlig vekst og lykke. Og det er det det handler om, ikke sant? Det handler om å lære oss å spre vingene våre. Og lære oss å få luft under vingene og fly. Og ofte så tenker vi at lykke, det er veldig vanskelig. Ikke sant? At lykke og selvtillit, det er noe som du må være født med, eller som du har fått med deg fra barndommen. Men jeg ser det her i sommerlykkekurset og i studentene mine hele tiden. Hvordan transformasjon og lykke, det er litt som å skru på en sånn bryter. Når du lærer deg å gjøre ting på den riktige måten, når du lærer deg å snakke til deg selv og ta vare på deg selv på en måte som bygger deg opp i stedet for å rive deg ned, så er det mye lettere for deg å holde deg flytende i hverdagen. Og sånn er det med fly, altså, ikke sant? Det tar veldig mye energi for et fly å komme opp i lufta og ta av. Men når du først har kommet opp i marsjhøyde, så skal det veldig lite motorkraft til for å holde seg flytende, flyvende. Og det som vi lærer i sommerlykkekurset, det er jo det her også. Bruke de riktige teknikkene. Bruk de riktige meditasjonene for å skru på lykke og selvtillit, sånn at du ikke trenger å bruke så mye energi på å komme deg over bakken. Så, min kjære, fine venn, jeg håper at du fant denne filmen her verdifull i dag, og håper at du har lyst til å legge inn en kommentar under og fortelle meg om det var noe som traff deg. Ha en strålende dag, min kjære venn.